Vi starter opp igjen. Nå fant jeg endelig den funksjonen til eksempel 87. Og den ser altså noe slikt ut. Her kommer det nå 13 ligninger, skrevet på formen lik 0. Og så er det ikke 0, så de kaller dem for et residual, som da denne funksjonen returnerer. Så er resolve sin jobb å løse alle disse ligningene korrekt. Og programmet som jeg har lagd her, han tar først og bruker resolve direkte med, og her, du er nødt til å gi et startgjett. Finn løsningene i nærheten av, altså noen mer eller mindre fornuftige verdier for alle disse forskjellige volumstrømmene og jeg vet ikke hva. Og når du kjører han direkte, sånn som han står, ned til pause her, så får du følgende svar. Solver stopped prematurely, så han stoppet før han klarte å finne noen løsning. Og når du nå printer ut verdiene, så ser du alle sammen har blitt imaginær. Så han har tatt roten av noe negativt eller et eller annet. Han har i hvert fall ikke klart å finne en løsning, og du ser også tallmessig, så er jo det der ikke noe særlig fornuftig. Imaginære hastigheter og så whatever. Så for å få det til med F-solve, så måtte jeg faktisk tune han litt grann. Etter pause her oppe, så kan du presisere en del opsjoner. Bruk litt flere iterasjoner enn det som er default. Du får lov å gjøre litt flere funksjonskall. Og også kan du her presisere at du skal ha litt mer utskrift når han kjører. Så å kjøre den versjonen, da gikk det faktisk bra. Så her printer han ut for å løse 13 ligninger med 13 ukjente, hvor mange iterasjoner han må bruke, hvor mange funksjonskall han må bruke. Det er forferdelig komplekse greier egentlig. Så han måtte ned og jobbe ganske lenge før han fant løsningen. Men da fant han den til gjengjeld veldig så vakkert. Så her er tallene som han fant, som vel stemmer ikke så aller verst med boka. Skal vi se, hva var det boka fant? Volumstrøm 0,03, og den deler seg i 0,004 og 0,0026 eller noe sånt. Og det stemmer aldeles vakkert. Så dere skal få denne her ut som eksempel. Bare sånn til informasjon. Kan dere leke med den hvis dere har lyst? Så det går an å løse komplekse ingeniørproblemer ved hjelp av MATLAB. Spørsmål til den? Ok. Da jager vi videre i boka. Kapittel 9. Nå er det slutt på moroa. Nå leker vi ikke lenger. Nå skal vi ha viten om alt som skjer. Vi skal ha differensiallikninger for strømning. Du kan godt si et standard fag på ingeniørskolen som handler om flydmekanikk, de stopper her. Nå bruker ikke de krøllderivert og sånt, vi har vært borte en del av dem allerede, så de vil ha en forenklet utgave, men Bernoulli med tap, energiligning, kontrollvolumanalyse, stopp. Og du kommer ganske langt med den delen av flydmekanikken, det gjør du. Men det er ikke bra nok for oss.
på langt nær. Oi. Nå vi skal vite alt som skjer I strømningen. I detalj, hver minste lille detalj skal vi nå ha kontroll på. Jeg vil ha hastighetsfeltet som funksjon av X, Y, Z og T. Jeg vil vite trykket som funksjon av, og så videre, og så videre, og så videre. Tettheten, ok, den holder vi konstant. Så snille skal vi være. Men trykk og hastighet, det de vi skal finne. Det det vi på jakt etter for strømningsproblem. Det her generelt ikke noe særlig morsom oppgave. Det ikke noe du vil begynne med papir og blyant. Du kommer ikke I mål. Du klarer ikke å løse disse ligningene våre. Så det kun mulig for veldig enkle problemer. Nå skal vi vel sette enkle anførselstegn, fordi det ikke alle som synes de så veldig enkle. Men du har ikke mer enn en sånn 70-tals forskjellige løsninger av disse ligningene. Så vi skal nå likevel kikke på de enkleste av dem. Ikke fordi at vi skal løse sånne oppgaver resten av livet, men vi lærer veldig mye av disse løsningene. Så de veldig verdifulle, sånn sett. Så enkle problemer og ligningene som vi skal se på, det jo selvfølgelig massebevarelse, Newtons andre lov. Energiligning? Nei, ikke på det nivået her. Det vil være I neste videregående fag. Så vi gjør det enkelt. Vi ser I hvert fall stort sett på problemstillinger som inkompressive. De kommer til å være stasjonær, laminær, stort sett. Vi skal kikke litt på noen ikke-stasjonære problemer. Turbulente problemer, det kan du bare glemme med papir og blyant. Den går ikke. Der må du inn og modellere, så det nødt til å være laminært. Inkompressibel, ja, det kommer vi også til å holde oss til. Så de to står I hvert fall. Hvor mange ukjente har du I et problem? Hvor mange ukjente funksjoner det du på jakt etter? Jo, det hastighet og trykk. Så du har tre hastigheter. Det var altså pluss ett trykk lik fire. Hvor mange ligninger har vi? Vi har massebevarelse. Det en. Og så har vi Newtons andre lov, det tre ligninger. Så vi har fire ligninger og fire ukjente funksjoner, alt I orden. Vi klarer å lukke det systemet der. I hvert fall når det gjelder å telle opp antall ligninger og antall ukjente. Om vi klarer å løse dem, ja, det jo et annet spørsmål. Så det basisen, kan du si, utgangspunktet vårt, når vi nå skal begynne å se på differensialligninger. Begynner med massebevarelse. Det her har vi jo strengt tatt kikket på tidligere. Det kan være greit å repetere det. Ni to. Massebevarelse, eller på fint språk, kontinuitetsligningen. Tidligere så har vi brukt den der på kontrollvolumform, men da var det sånn volumstrøm inn var lik volumstrøm ut og så videre. Så den går jo ikke riktig lenger. Fra kontrollvolumanalysen, Reynolds transportteorem, så har vi nå en generell
utgave av denne ligningen. Tidsderiverte av hele kontrollvolumintegralet av tettheten, det volum, pluss, og så var det transport av masse gjennom kontrollflaten CS. Da var det ro som skulle transporteres, og så kom det V vektor R prikk normal vektor DA. De to leddene der skal summeres til null, og det er ganske udiskutabelt. Ikke snakk om at du får lov å ha noe forskjellig fra null der, den kjøper vi ikke. Det der er masse bevarelse, integral form. Så velger vi her et fast kontrollvolum. Kontrollvolumet, det er jo vårt valg. Så da må vi jo få lov til å gjøre hva vi vil. Nå spiker jeg det fast i rommet. Så det betyr grensene på dette volumintegralet her er fiksert. De endrer seg ikke med tiden. Da spiller det hip som happ rolle om jeg integrerer eller deriverer i hvilken rekkefølge. Så jeg kan skrive om den der nå til et trippelintegral over et kontrollvolum av, og så kommer tidsderiverte av ro inni her, det volum. Det må være lov. Det kan ikke være noe galt med det. Så har vi dette flateintegralet her. Der kan vi bruke elegant divergensteoremet. Hva er volumintegralet av en divergens? Jo, volumintegralet av en divergens er lik noe som ligner veldig på et flateintegral med hastighet og masse her da, transport 90 grader på flaten din. Så det der er faktisk ikke noe annet enn volumintegralet av nabla til rho v vektor, det volum. Så fast CV og det leddet der, divergensteoremet. Så har vi fått massebevarelsen ned på denne formen. Selvfølgelig, det er jo samme volumintegral her, så den der skriver du om som volumintegralet av, og så kommer det rho dt pluss divergensen til rho v vektor, slik som det. Det volum skal være lik null, over uansett kontrollvolum. Ja, men hvis du får lov å velge kontrollvolum på øverste hylle, og den ligningen der skal være oppfylt uansett, det betyr jo at argumentet i seg selv må være lik null. Ellers så vil det her ikke kunne være gyldig for et helt vilkårlig volum. Så argumentet skal være lik null. Fordi det skal være gyldig for et hvert kontrollvolum. Med andre ord, massebevarelse, differensiell form, ser slik ut. Det er rho dt pluss divergensen til rho v-vektor skal være lik null. Der har man på differensial form. Samme ligning, men ganske annerledes, egentlig. Den ene på integral form, helt svært digert kontrollvolum. Den andre, differensiell form, skal gjelde i hvert eneste punkt i rommet. Spørsmål til den? Ok. Forutsetninger er det veldig lite av her. Den der er så godt som allmenngyldig. Denne her krever litt mer. Han krever at disse funksjonene mine, tetthet, hastighet, er kontinuerlige funksjoner, at de er deriverbare. Men ellers så er det svært, svært allmenngyldige ligninger som vi har her. Spesialtilfelle. Tettheten er konstant.
Den kobler du med en gang at du får høre det en væske som strømmer. Aha, væske. Inkompressibel. Tettheten konstant. Eller du får høre makthallet i denne gassstrømningen du ser på. Makthallet mindre enn 0,3. Tettheten konstant. Inkompressibel strømning. Hvordan ser ligningen ut da? Tja, med fast kontrollvolum, jeg kan ta den her, og konstant tetthet, så vil jo ikke dette tidsderiverte leddet bidra med noe som helst. Her har vi en tetthet, men den er jo konstant, går utenfor integralet og kan forkortes bort. Så integralformen sier nå bare at flateintegralet, et lukket flateintegral av V, jeg kan bare skrive V, vi holder jo den stille nå, lik 0. Så den sier bare volumstrøm inn lik volumstrøm ut. Denne varianten, han vil si noe av det samme, tettheten konstant, bort med den, og kan forkorte vekk tettheten. Da har vi igjen versjonen som heter at divergensen til hastighetsfeltet skal være lik 0. Og det den siste ligningen der faktisk som vi kommer til å fokusere på her i kapittel 9. Jeg kan få fram den samme ligningen her differensielt ved å se på et lite fluidelement, dx, dy, dz. Så se, her kommer det inn en liten ro u i x-retning. Hvor mye kommer ut her da? Jo, da har du en ro u pluss, og så var det x-derivert av ro u ganger med så langt som du går, og så videre, og så videre. Så se på nettotransport av masse inn og ut av et bittelite kontrollvolum, og så sier det at endringen inni volumet må være lik nettoflux ut, så får du akkurat den samme ligningen. Det har vi gjort en gang, så det holder. Så vi tar ikke den om igjen. Så nå, fokus på massebevarelse. Det jo hyggelig nok. Og da det altså først og fremst den ligningen som vi skal se på. Og det her skal dere jo kunne etter hvert, kartesisk. Hvordan ser han ut der? Jo, da det du dx, dv, dy. Det W, dz, som skal være lik 0. Hvis det sylinderkoordinater, da de litt verre. Sylinderkoordinater ikke noe du går og husker, så den slår du opp etter hvert som du trenger den. Så da heter han så mye som 1 over r. R derivert av r ganget med hastighet i r-retning. Og så kom det 1 over r, og så var det theta derivert av hastighet i theta-retning. Og endelig, hastighet i z-retning skal bare ha en z-derivert. Så ikke prøv engang å utlede disse her selv, det jo bortkastet arbeid. Vi har formelsamlinger, står på formelarkene, for de blir veldig fort komplekse. Så slå dem opp etter hvert som du trenger dem. Ja, ok, la oss gå tilbake til et eksempel. Det første barnslige eksempelet som vi hadde, som vi bare tar først en kjapp repetisjon på. Gitt et hastighetsfelt, U, var en konstant a ganger med x. Vi får også vite v lik 0, akkurat for y lik 0, altså langs med x-aksen.
oppgaven. Finn V som funksjon av x og y, en todimensjonal oppgave. Når strømningen skal være inkompressibel. Så du kjenner en hastighetskomponent, finn den andre. Da skal dere ganske kjapt koble inn, ja, da massebevarelse, den skaffer deg alltid en ekstra ligning for en ukjent. Så inkompressibel strømning betyr divergensen til hastighetsfeltet skal være lik null. Nabla prikk V er lik null. Og i 2D så er den bare lik dUdx pluss dVdy. Og når vi kjenner den ene her, så skal vi da jammen klare å finne den andre. Så dVdy er lik minus dUdx, som er lik minus A. Så fra ligningen her må vi da konkludere med at V må hete noe med minus A ganget med Y. Men siden det var krøllderivert, så får du en interaksjonskonstant som ikke nødvendigvis er en konstant. Den kan være en helt funksjon av den andre variabelen, f av x. Så jo, det er riktig nok det, men vi har gitt en grensebetingelse som rydder opp i den f-en der. Grensebetingelsen. V av for alle x, men når y er lik 0, y lik 0, der forlanger vi å finne verdien 0. Så det betyr, når du setter inn y lik 0 her oppe, så forsvinner ay, og dermed at f av x, han kan ikke være der i det hele tatt. Med andre ord, v heter minus ay. Og det eksempelet der, den har dere sett mange ganger allerede. Hvordan var strømlinjefeltet der? Strømlinjer, da sa vi at dx over u var lik dy over lille v. Det var en diff-ligning for strømlinjer. Den tok du ved å si, det her er en strømlinje. Punktet der har du en v-vektor, som du deler opp i lille u og lille v, mens en liten ds-linjebit deler opp i en liten dx og en dy. Dx og dy. Og så sier du at da helningen der skal være den samme. Da får du diff-ligningen for strømlinjer. Og når du setter inn her sånn, i dette eksempelet, dx over a ganget med x er lik dy over minus a ganget med y. Konstanten a forsvinner. Du står igjen med ln til x er lik minus ln til y pluss en interaksjonskonstant. Og den skriver vi om som ln til x ganget med y er lik c. Eller om du vil, x ganget med y er lik c merket. Så strømlinjebildet ble hyperboler, y går som 1 over x. Du kunne velge forskjellige verdier på den C-merket, og hver ny verdi så fikk du en strømlinje. Det var sånn vi har gjort det så langt. Og det var jo greit nok, men det der skal vi slutte med. Det er noe barnslig tull. Nå skal vi gjøre det på en helt annen måte. Faktisk så skal vi gjøre akkurat det samme, vi skal bare kalle det noe annet. Vi skal innføre noe som heter strømfunksjon. Kapittel 9.3. Strømfunksjon, stream function. Og der skal vi ha en ny gresk bokstav.
ser ut som en sånn høy gaffel. Gresk bokstav psi. Den skal vi innføre. Da må vi dessverre inn med en viss. Vi må starte med en viss. For det er ikke alltid du får lov å bruke denne strømfunksjonen. Men vi bruker den til å bli kvitt massebevarelse. Så hvis vi nå tar den generelle formen for massebevarelse, den heter jo tidsderivert av ro, og så var det x-derivert av ro lille u, y-derivert ro lille v, og vi tar med z også, z-derivert av ro w. Hvis du klarer å ta den ligningen der, og redusere den ned til bare to ledd, så er det greit, da kan vi bruke strømfunksjonen. Så hvis ligningen der kan reduseres til bare to ledd, og for oss så er jo den veldig så enkel. Vi skal svært ofte se på problemer som er stasjonære, ting varierer ikke med tiden, og de kommer til å være todimensjonale. Så 2D stasjonær, det er jo nettopp det som vi svært, svært ofte har bruk for. Men bare ha det i bakhodet, den er ikke gyldig i tre dimensjoner. Den går ikke. Eller hvis du også tar med tidsvariasjonen. Så bare to ledd fra massebevarelse. To ledd, 2D stasjonær, hvordan ser han ut da? Da kan vi like gjerne ta med vår inkompressible utgave med det samme, siden tettheten er konstant. Så da har vi ligningen på formen du dx pluss dv dy skal være lik null. Da kan vi endelig svare på den vissen. Hvis den er tilfelle, så kan vi gjøre følgende. Da kan vi konstruere oss, vi kan lage en funksjon. Som tilfeldigvis nå heter psi. Slik at denne ligningen her, som nå heter ligning nummer stjerne, alltid er oppfylt. Ved å gjøre det, så tar du problemet ditt, todimensjonalt problem, du har to hastighetsfunksjoner som nå er ukjent, da bytter du ut begge de to til én funksjon. Så du går fra to ukjente til én ved hjelp av det trikset her. To ukjente, UV, går nå over til én ukjent funksjon. Det er det som blir konsekvensen. Hvordan konstruere en funksjon slik at den ligningen her alltid er oppfylt? Det ordner matematikerne, vet du, det er ikke noe problem. Så vi sier nå at lille u, den er per definisjon lik y-derivert av denne ukjente mystiske funksjonen. Og så sier vi at v per definisjon er lik minus x-derivert av den selvsamme funksjonen. Hvorfor i all verden skulle vi gjøre noe så dumt? Jo, innsatt i ligning nummer stjerne. Hva får du da? Der står det x-derivert av
lille u, som nå heter depside y. Så skal det komme pluss en y-derivert av lille v, som nå heter minus depside x, skal være lik null. Ja, men det skal vel godt gjøres å unngå. Du ser her sånn, har du nå dobbeltderivert av denne funksjonen med hensyn på x og med hensyn på y, minus, og så kommer akkurat det samme uttrykket en gang til. Greit nok, vi har byttet derivasjonsrekkefølgen, men det spiller jo ingen rolle. Så ja, med den definisjonen her, så vil det alltid være tilfelle. Så enkel er teorien. Spørsmål til den. Tilbake til det barnslige eksempelet. Så der hadde vi jo nå funnet begge hastighetskomponentene. U var AX, V var minus A ganger Y. Det var inkompressibel strømning, og det er 2D, så W var lik 0. Finn og tegn strømfunksjonen i det eksempelet der. Ja vel. Det skal være inkompressibel strømning, og vi har definisjonene gitt her sånn. Så det er bare å begynne. Ta den første ligningen der, som da heter depsi dy, som da er lille u, som da skal hete a ganget med x. Der har vi en. Hva med den andre? Depsi dx, den heter minus v. Minus v må jo da være pluss a y. Integrer begge to, hvis du vil. Dette er jo en klassisk problemstilling som dere nå kjenner. Vi gir to partielle uttrykk for den samme funksjonen. En er x-derivert, den andre y-derivert. Finn funksjonen. Det der har vi gjort med trykk allerede. Nå får vi det igjen med denne strømfunksjonen. Her integrerer jeg opp begge to. Den der, integrert med hensyn på y, må jo da bli axy pluss en eller annen x-funksjon. Denne her, x-integrale av den, må jo da bli axy den også, pluss en eventuell g-funksjon av y. Og så skal begge de to uttrykkene der være gyldige på en gang. Du ser, du har det samme konstantleddet, det samme leddet i begge uttrykkene. Det bør jo skrive sånn, psi er lik, psi er lik. Så dermed er ikke plass til noen ekstra rene x-funksjoner eller rene y-funksjoner. Så ved sammenligning så betyr det her psi er lik axy. Pluss en helt høyst ordinær vanlig interaksjonskonstant. Den interaksjonskonstanten der velges vanligvis lik null. Fordi du har ikke bruk for den. Det er aldri spennende hva strømfunksjonen er sånn rent i tallverdi. Det er alltid en forskjell i strømfunksjonen som er spennende. Så om du legger til 17 eller trekker fra en million, så spiller ikke det noen rolle. Så den betyr ingenting hva den verdien er. Så slik kan en strømfunksjon se ut. Hvordan ser strømlinjefeltet ut da, når du nå kjenner strømfunksjonen? Har han noe med strømlinjer å gjøre? Ja, det har han så absolutt.
Hvis du nå skal se på det som heter total endring av en slik strømfunksjon. En forskjell I en strømfunksjon. Se på endring av psi. Hvordan finner du den? Hva endringen av en funksjon? Jo, det det som heter totalt differensial. Så du ser på differensialet av strømfunksjonen. Og den nå en funksjon av x og y. Så hva får du? Endringen av psi, den kan du skrive som x-derivert ganget med differensialet dx. Og så kommer y-derivert og differensialet dy. Og hadde det vært flere, så hadde du bare kunnet fortsatt. Men her vet vi nå strømfunksjonen, det en todimensjonal sak, så det bare to ledd her. Men det psi dx, den har vi jo akkurat hatt som definisjon av strømfunksjonen. Det der jo det samme som minus v, og så ganger med dx. Y-derivert av strømfunksjonen, ja, det var jo hastigheten I x-retning. Det var lille u pluss u dy. Så der kan jeg nå sette inn for definisjonen av strømfunksjonen, så har jeg fått hastigheten inn her. Og så tar jeg nå den frekke og sier at jeg vil ikke ha noe endring av psi. Jeg forlanger stille og rolig at denne der skal være null. Jeg vil ikke ha noe endring. Psien skal være konstant. Jaha, hvis jeg forlanger det, hva skjer da? Jo, da får jeg jo denne ligningen her, som jeg kan skrive om til dx over u lik dy over v. Med andre ord, psi konstant langs en strømlinje. Det en veldig, veldig nyttig egenskap ved den strømfunksjonen. Noe som vi skal se øyeblikkelig. Så vi lager oss et nytt program her. Og så vil jeg nå plotte strømfunksjonen I et høvelig område. Hvordan gjør vi det? Jo, jeg velger meg noen x og y. Lager noen av posisjoner ved hjelp av mesh grid. Og hvilket område var jeg valgte? Minus 5 til 5. Og jeg går med skritt på 0,1 opp til 5, både I x og I y-retning. Der har du en masse x og en masse y-er. Og så sier jeg nå min psi. Den heter konstanten a, sier jeg like 1, så jeg tar bare x, dot stjerne med y. Så har jeg alle mine psier, så det bare å plotte dem. Så der kommer kontur psi. Jeg bør vel skrive sånn da, x, y, psi. Untitled 2, det helt gjør den. Så får du et vakkert strømlinjemønster. Hvis du vil ha flere strømlinjer, så kan du få til det. 50 stykker. Hvis du vil ha fylt det med farge, så tar du kontur F. Så blir det svært så vakkert. Og hvis du vil ha tallverdier på dem, ja, en måte å få tallverdier på her, du klikker på den plussen der oppe. Og så klikker du et eller annet sted ute I feltet her, så kan du flytte det punktet rundt. Så kan du lese av hva verdien
på level her. 13. Hvor stor blir han her? 25 nede i hjørnet der. Så blir han 0 i midten. Så blir han ved minus 25 her borte, tenker jeg. Ja. Så der kan du finne verdien på disse strømfunksjonene hvis du nå skulle være interessert i dem. Foreløpig så er ikke vi interessert i dem i det hele tatt, men vi kommer til å bli det. Ikke hva strømfunksjonen er i et punkt, men hva forskjellen mellom strømfunksjonen er mellom to punkter. Den er veldig spennende, for den sier nemlig noe om hvor mye er det som strømmer mellom de to strømlinjene. Så det er en annen egenskap av strømfunksjonen som vi kommer til. Hvis du vil lage deg et plott som da også gir deg tall på disse enkelte konturlinjene, så kan du bruke den syntaksen som du finner i dokumentasjonen. I stedet for bare å ta kontur, så skriver du CH er lik kontur. Så kan du etterpå skrive C-label. Så får du noen tallverdier på dem, slik som det der. Så du ser, det er jo stort sett den samme operasjonen som vi hadde i stad med tegn strømlinjer, men en litt annen måte å gjøre det på. Nå går vi via en strømfunksjon, og så tegner vi når den er konstant, da er du på en bestemt strømlinje. Så da er det litt lettere med konturplott. Vi skal spinne videre med denne strømfunksjonen, vi skal bruke den en hel del. Men det blir mer til neste gang. Noen spørsmål? Da stopper vi der.